Kan du bare sjekke en ting, Einar? Jeg blir helt illsint når vi blir filmet bakfra. Har jeg planet i bakhodet, eller er det greit nå? Planet? Jeg blir så sinna hvis det er hull i... Ser det bra ut? Det ser kjempebra ut. Ok. For det må du passe på, for hvis jeg en gang til ser meg selv med planet i bakhuet, så blir jeg gæren. Altså, det er noe av det søteste jeg har hørt. Planet i bakhuet. Ja. Det er topp. Det er en del pøsregner, vet du. Ja, ja. Det er det å komme seg inn i båten. Jan. Einar. Bare sitte her litt, så bare la liksom, båtlivet eller la det, synke inn. Ja. Vente vi går fra land, så synes jeg vi skal gå en liten runde. Bli kjent med båten. Mm. Jeg har så lyst, vet du hva jeg har lyst til å gjøre, Einar? Si ja. Si ja, før jeg spør. Si ja, før jeg spør, eller så spør jeg ikke. Jeg har noe med å være på dekk å gjøre, da. Ja. Kan vi gjøre den fra Titanic sammen, og vi står sånn? Som... Nå kan vi gjøre den andre fra Titanic, hvor skipet står rett oppe med halen, eller så ramler han ned på propellen og sier sånn... Så snurrer han sånn... Vi, jeg har veldig lyst til å stå sånn, hvor du holder armene mine sånn. I'm the king of the world. Ja. Det er greit. Det er rarig, ass. Oi, se her, Jan. Så flott hår. Det har aldri sett før. Er det ikke? Er det fint? Jeg skjønner hvis du hadde vasket med sjampoen min. Det har blitt sånn. Ja, for vi må gå, vi går i bakfinn. Vi må passe på at vi blir fine. Vi gjør det her, Einar. Det er flaut. Det er ikke noe flaut. Du står her nå. Stå her. Ikke så der. Vi må jo bli her. Vi skal ikke stå bort ved flaggstangen, for vinden kommer derfra, eller så. Ja, så vi blir fine i håret. Ja, vi er ikke fine i håret. Stå nå sånn, Einar. Så ta ut armene dine. Ser du? Det er et øyeblikk, Einar. I'm the king of the world. Ja, 1, 2, 3. I'm the king of the world. Litt, ingen som hører deg. Nei, jeg vet det. Det er ganske mange som hører meg, men det skal være noe. Ja, det skal jeg gjøre ordentlig. 1, 2, 3. I'm the king of the world! Er du skal si det? Nei, det er du som sier det. Jeg skal bare stå der og bli bergtatt. Nei. Du skal si... Er det jeg som sier det? Er det ikke Leonardo som sier det? Oh, ja, det er jeg som sier det. Ja, du må si det. Vent da. Du kan telle opp, du bare gjør det. 1, 2, 3. I'm the king of the world! Okay. Oi, oi, oi. Var det bra? Var det fint? Nei, jeg synes det er vanskelig å si. Jeg synes det er vanskelig å si igjen. Jeg vet ikke om det var fint. Dette var din drøm, ikke min. Herlig! Flott. Det var her måken tok hunden. Da satt de her med den nye valpen sin. Her. Akkurat her. Så satt det seg et par som hadde vært å kjøpe seg en liten valp i Sverige. Ja. Og så sitter alle og snakker. Så setter de valpen på bordet, og så snakker de med hverandre. Som man gjør. Så kommer det en måke, tar tak i hele valpen og flyr av gårde. Ferdig valp, ikke noe mer. Død. Men det der er jo en urban legend. Nei, det er helt sant. Måke har svømmeføtter, den kan ikke gripe. Nei, den tar ikke med klørene sine. Med nebbe. Den tok og pekket seg. En valp? Ja. Er du klar over å sveire med åpnet? Ja, det er omtrent så stor. Ja, det er ikke så veldig sterke nebbe. Det er ganske svære. Det der er ikke sant. De kan pekke deg i huet. Hva sa du? Og pekke deg i huet. Pekke? Pekke. Og så får du, så blør du. Og de blir rasende. Linn ble angripet av en kråkengang som satt seg fast på huet hennes og hakket av i ansiktet. Fy faen. Ja, sant? Da var tre år. Ja, snakker hun var tre, men det kan også skje når du er voksen. Kan du ikke skje når du er voksen?